Velkommen til dette kurset, som da heter Hjelp, jeg skal på intervju. Og vi som sitter her, vi heter Tom og Monica, og vi skal følge deg gjennom dette kurset. Tom, har du lyst til å begynne å fortelle litt om deg selv? Ja, aller først har jeg bare lyst til å si at det er ingen grunn til å ha panikk. Vi har jobbet i næringslivet og offentlig forvaltning i mange, mange år. Selv har jeg en master, hatt lederstilling i mange, mange år, rekruttert mange mennesker. Så vi skal hjelpe deg med de viktigste spørsmålene, så du kan få lov å senke skuldrene når du skal på intervju. Og da gjør det sannsynligvis et mye bedre intervju også. Helt sant. Og jeg kan si bitte litt om meg. Jeg har ikke en master innenfor business. Nei, jeg er ingeniør da. Og har også jobbet som leder i mange, mange år. Så til sammen så dekker vi veldig egentlig. Ja. Ja. Jeg har ikke vært igjennom så veldig mange jobbintervjusøknader eller runder selv, men jeg har sittet på andre siden av bordet og rekruttert mange. Det regner jeg med at du har også. Ja, jeg har også hatt litt flere jobbytter enn deg, så jeg har også vært i prosessen en del ganger. Så det sitter på begge sider av bordet. Ja. Og dette kurset her, det har da som hensikt at du skal rett og slett lykkes på jobbintervju. Og ikke bare det, men vi skal også prøve å hjelpe deg til å få akkurat den jobben som du tenker er rett for deg. For det tenker vi er viktig. Det skal være en match for deg, og det skal være en match for en fremtidig arbeidsgiver. Det er veldig ofte sånn at man liksom, den jobben må jeg ha, og jeg har ikke jobb, eller jeg må ha den jobben nå. Det som er litt dumt med det, er at hvis man velger feil jobb, så kan man fort gå litt tom for energi, det er kanskje ikke så gøy, kanskje feil kollega, kanskje feil bransje. Bedre å tenke seg om litt, vente litt, og så gå etter den jobben som man virkelig trives med. Og dette kurset her, det er delt opp i 6 forskjellige leksjoner. Hver leksjon har litt tekst, det er flere filmer som er lagt ved, det er refleksjonsoppgaver. Og der er forslag til treningsaktiviteter som du kan gjøre. Og det er veldig mye praktisk. Det er det som skjer der ute. Det er ikke en sånn teoretisk tilnærming, for det tror vi ikke noe særlig på. Så har vi laget et dokument der du kan fylle ut dine notater underveis, og hensikten med det er at det skal være til hjelp for deg i senere intervjusituasjoner. Så her er det i grunn bare en ting å si, og det er lykke til. Vi gleder oss.